Hei sånn, folkens. Jeg tilbake fra ferie og har hatt en fantastisk sommerferie i år. Det håper jeg du også har hatt. Det jeg fikk når jeg kom tilbake fra ferie var denne her, saken her. En HTC Vive stod klar på pulten min som jeg skal leke med, så jeg skal sette opp den nå, og så skal vi se litt på hva for noe gøy man kan gjøre med HTC Vive. Let's do it! Sånn, da er Viven klart å sette opp. Nå skal vi ta oss og stille inn, og så skal vi spille litt. VR'en er satt opp. Jeg har byttet t-skjorte, for jeg ble så varm når jeg satt opp utstyret. Nå skal vi gå inn i Nvidias VR Funhouse og se hvordan det ser ut når vi har på oss Viven. Alright. Oh, introducing repeat level, next level, action. Ooh, hey, oh, okay. Ah, yeah, can't keep it too big, right? Ah, there you go. Customer, what? Customer, what? Jeg liker musikken. VR Funhouse. Ups. Fysikken her er jo helt sinnssyk. Det skal jo sies. Dette her er jo... Kjente det ble litt kjedelig sånn å stå med antistolen der. Sånn for det. Og i morgen så prøver vi å gjøre dette her igjen. Oi! Nå er det borte. Det er så dårlig. Åh, whack-a-mole! Oh yeah! Åh, så creepy! Åh! Nå har vi det all i boksen. Punch them all. En disk. Can this be? Ooh.
det var altså VR, eller Nvidias Funplayas. Det gratis på Steam, kom og teste. Nvidia har laget en kjempefin sånn runde å gå i. Hvis du vil se mer VR-videoer på vår YouTube-kanal, så pass på å kommentere på videoen. Gi den like, subscribe gjerne, og så ses vi en gang. Ha det godt! Ja, sinnssykt. Ah.